Ut på fireren, gutta. Hold i fireren. Få deg mot i flasken. Hæ? Den flaska med ligger der. La gå, la gå! Fikk mål på film, gutta. Farlig, gutte. Herlig. Ja. Herlig, Elias, skjøy! Ja, sinne deg, Ola. Herlig forsøk. Herlig, Adela. Kom her nå, markere. Følg mann, Tjerno. Følg mann. Følg mann, Tjerno. Sett på trygg, Tjerno. Bra. Ty! Bra, gutta. Finne fireren, kom igjen, Tjerno. Snur, Tjerno. Så spillbare. Spillbare. Kom igjen, Tjerno, vis deg frem. Tørre. Tørre få ball. Enkle valg nå, Halle. Se opp. Bra, Tjerno. Kom igjen, Ola, det er greit. Kom igjen. Er det ikke lov å presse i fint? Ja, det er veldig... Prate. Herlig. Herlig, Ola, kom! Ikke stresse. Kom igjen, Halle, gjør det enkelt. En gang han skal skytte. Herlig, gutta. Så lenge dommer, gutta, så bare... Husk på det er veldig fokus på at det ikke skal være fysisk spill, det skal være teknisk... Tipper det her er sikkert futsal-dommer som dømmer for voksne, og så blir det liksom... Kom igjen, falle! Bra, Helle! Kom igjen, Tjerno! Fort hjem! Herlig! Veldig bra falta der, Helle! Hjelper vi, Helle! Kom igjen, Tjerno, vis deg frem! Da gjør du spill på! Tjerno, tørre å være spillbar, da. Du gjemmer deg litt bort. Trekk inn i midt. Ja,
Nå er fallet av. Herlig, ass. Kjør nå, kom, løp, løp, løp! Kjør nå, la den, la den! Jeg kan ikke kjøre nå. Hallo, da, skyt! Der! Hallo, da!